this could be us. So back to what I was saying. This could be us. Hallais folkens, og velkommen tilbake til en ny video. Og I dag så har jeg med meg Victor, Edvard og Mathias. Hvis det mer. Hei! Kjør da! Ja, I hvert fall, dere vet sikkert ikke hvem de er, fordi de trevenningene mine, og de bor I Hamar. Men det som nå, I hvert fall, I dag så skal vi spille noen vanlige Fortnite-runder, og så skal vi se Fortnite-vindet til chapter 3, season 2. Så, bare dere vet det. Ja, men vi har ikke tatt eventen. Alle folka der går til The Collider. Jeg glad det ikke... Jeg glad vi ikke landet der! Det litt mange her, og jeg har bad drop. Det lover jeg. Åh, det noen jeg... Pickaxe'en! Det ingen bygning jeg kan lande på. Nei, Søren, han fikk gunnen! Søren! Help me, please, somebody! Jeg får ikke lov til å hitte! Og gjøre venten alene. Men jeg vil ikke vente I 2 år. Ok. Oi, oi, oi. Kom, Torne! Waiting for me! Vent, det big stein her. Det big stone her. Å nei. Flipp! Shit! What? What the? 1.31 en gang. Kom an, da må sitte på! Dili! Jeg sprang tanken for at han skulle dø, og det var min. Jeg elsket tanken. Og så... Se bananen. Ser du en banan? Cranking 90s! Banan der. Snukka igjen. I'm cranking 90s. Pushe! Den glideren der, Lort. Nei, den glider ikke. Og den glideren her nå, den fikk jeg I chapter 1. Dere, ta en fyren der, han one-shot. Sander, vi må ta han. Han one-shot. Let's go! Den? Yes! Crown? Kan dere ta Reaper? Sniper! Big heavy sniper! Kan dere ta Reaper-kornet mitt? Vi kan ikke ta det, det for langt inn I starten, sorry. Og det masse tickers. Vent litt! Dere! Edward! Sander, du noe? Har du noe? Ja? Ja, men det ingen folk her akkurat nå. Rebooten her! Får ikke jeg vært med? Nei, men Edvard, gå inn der! Please, gå inn! En av oss må gå inn I stormen. Jeg har spray, sånn. Deilig! Spring rundt! Ja, du har den! Deilig! Sander, kjapp deg nå! Jeg kommer til å dø, det kan være at jeg offrer meg for Victor nå. Nå offrer jeg meg kanskje for Victor. Spray deg! Spray deg! Og meg! Nei, vi hadde Reboot-kortet ditt allerede, Mathias. Ja. Deilig! Vi har alle fire! Ok, nå har vi folka. La oss inn! Nå det tre andre dere. Eller nei? Okay. Ja, det tre andre. Snipe han, 125. Ha håp! Nei! Det headshot! Hvor det bare ikke noe? Han blir ikke noe! Jeg headshot snipe han fyr, og jeg knocka han. Vel, hæ? Ja, men jeg headshot snipe han jo. Hjelp meg, John Wick! Ta meg! Jeg blir angrepet for John Wick! Spray time! Oi, jeg tok han! Red Knight! Red Knight? Ja! Let's go! Der har vi en kampen av videoen! Folka! Let's go, guys! Let's go! Ok, folkens, nå har game-onen kommet opp, så jeg tenker vi egentlig bare tar ready og går inn. Men Sander... Ja? Jeg gleder meg! I'm excited! Pappa min kunne ikke være med. Og det sad, da. Det maks 4. Men det... Oi! Yes! Shit! Vent, kom jeg inn? Ja? Kom du inn? Ja, jeg kom inn! Ok, jeg visste at han hoppet inn sånn. Jeg vet! Jeg visste det! Kommer du da? Tøbberne fint! Nei, det det ikke. Det Fortnite, ja. Oh my god! Oh my god! Oh my god!
Det er månen! Vi er på månen! Vi er på månen! Gravity! Oh my gosh! Og det er rakett her! Det er rakett her! What the heck? What? Og vi er inne i mekken! Jeg så den nettopp! Vi er inne i mekken! Jeg vet, det vi er det! Ok, vi må se på mappen. Vi skal styre mekken! Vi må enter de her! Vi må enter de greiene! De styremaskinene! Gå inn i en sånn maskin! Vent, jeg styrer mekken! Jeg styrer mekken! Som er høy! Vi må skyte meteorittene, dere! Jeg skal gå inn her. Shit! Oh my god, dette er kult! Ok, folkens, vi tar egentlig bare å skippe opp til det har gått 35 minutter. Ja! Da må du skifte midt i leifen. Ok, husk! Vent, husk! Et og et halvt minutt igjen! Retended for Dr. Sloan. We believe the imagined order's weapon system will reach critical mass sooner than expected. If we don't stop it now, all life on the island will be destroyed. Leading the mission will be the finest mech captain in all reality. Behind the controls, you and your team will be on weapons. Paradigm? The bridge is yours. That is Paradigm. Paradigm. That is new skin of Paradigm. Listen up. That is new Paradigm. Det er et halvt minutt! Å, herregud! Se! Vi går! Vi kommer til å fly! Vi går! Vi flyr! What the? Oi! Vi går inn! Hva skjer? Gjør dere klar! Vi flyr! Ikke blåse mikken, vær så still! Oh my god! Skier du det her? We are flying to the moon! Der får den død! Oh my god! Skyt! Skyt! Jeg kan ikke skyte! Skyt! Bytte dere! Skyt! Oh my god! Vi har det bra! Jeg dealer jobba! Wow! Jeg er på vei mot en loop! Vent til Fortnite-mappet! Vi er på vei mot Fortnite-mappet! Ja! Oh my god! Woo! The mothership! Det er løpte! The mothership! Det var close! Shit! Vi kjører en annen vei! Ja, vi måtte bare snu rundt. Oh my god! Det var det mothership, dere! Vi går inn i the loop! Oh my gosh! Oh my god, dette beautiful! Sunday, this is crazy! Det var jo din sånn start til på... Lav kvalitet, Arlid! Jeg visste ikke! Det var i filene, det var lav kvalitet. Oh my gosh! Nei! Paradigm is OP! Overpower! Shit, der da! Oh my gosh! Holy Jesus! Joneses! In the whole room! What the heck? Oh my god! Hva skjer? Det er jo! Men shit! Din tørre strål den! Go! Shit! Shit, han der! Kill him! Dere, jeg er glad at vi gjorde at klemmene sned, vi kommer til å dø! Vi kommer til å dø!
lista, for ja, vi kommer til å dø. Vi kommer til å dø. All systems damaged. We're not going anywhere without repairs. Åh, oh, nei! Ja, men det er mekkene! Det er mekkene! Bro, de cheater! De hacker fram ting fra bolten! Hva faen? Åh! Oh, banana! Banana! Ja! Banana! Ja! Silje har lært seg å skjøre! Ja! Banana! Dere, banana har lært det! Ja! Han har lært seg å skjøre! Triss meg med! Ja! En varme på fesning kom for å redde deg! Let's go! Let's go! Really for the win? Ja! Den gir deg hele! Vi er luftskipene! Skjøy! Åh! Åh! Han tar! Åh! Oh, shit! Skjøy! Åh! Vi skal... Åh! Yeah! Stopp! Hold on! Åh, vent! Åh! What? Hva skjedde? Nei! Jeg var så nærme å klare det! Nei! Hva skjedde nå da? Jo, systems offline! Can you hear me? System. Anybody hurt? Oh my god! Det er lilla! Come on your feet, let's go! Det er lilla! Har du? I don't think Sloan's too happy with you. Det er masse svære driller! Oh my god! Åh, shit! Oh go. My god, den er gigantisk! Stay down and follow me! Go! Stop! Vi venter! Vi! Shit! Det er skoil! Hvor helvig! Aimen min er så bad! Let's go! Always so dramatic! Oh, let's go! Zero ball! Come on! No, but let's go! Let's go! Look out! Døde! I thought you could use a hand. Welcome back, Paradigm. Oh no, we must shoot them there. We must shoot them there. They're all over the top. Shoot. Let's go! That's it. We did it. Ikke si at dette er slutt av deg. Nei, det er det ikke. Det er det ikke. Vi er inne i det som har vært. Se på Dom-Jongsi, han bare... Husker du ikke at den fyren er... Ja, det er The Rock. Ja. Det er slutten. Det er slutten, liksom. Ja, jeg tror det er ved slutten. Nei! Nei. Ikke si... Kødder du? Du blir continued. Vent, se på mappet. Ok, folkens, nå er det en dag etter. Nå er vi ferdig nedlastet Fortnite. Det er en ny season som dere ser, med nye folk. Det er i hvert fall en stranddame rett oppe i fjeset på oss. Så vi får i hvert fall se hvordan det her er. Nå skal jeg i hvert fall ta en runde med på de nye seasonene og teste ut litt nye mapper. Vi skal se om vi får med oss noe når vi kommer inn på noe. Jeg tviler litt rørende på om vi gjør det. Og du kjenner nå. Åh, shit, det er mye. Oi! Oh my god, det er kanskje litt heftig, eller? Hey, hey! Dark Raider. Ja, det er jo veldig normalt. Heftig, ja. Åh, det er mange der! Jeg liker at hun der rosa bjørnedama har blitt om til en statue oppå... Toppen av grottene. Battle Pass!
Thank you. Heftig! Hvordan er backscreen? Å, vent, det er noe fra... Heftig. Åh, sjekk det her da! Åh, Edvard er faktisk online. Skal vi prøve å få han med, eller? Ok, folkens, da er vi tilbake igjen. Nå har jeg med meg Edvard, Victor og Olai. På slutten av videoen nå, fordi det som er at vi skal prøve å få til ett victory i den nye seasonen før vi skal runde av videoen. Og som dere ser, vi har prøvd ganske mange klipp nå. Fordi vi, som dere ser, så har vi kommet opp i level, og jeg har på meg en annen skjorte. Fordi det som er at vi har prøvd så mange klipp, men vi har ikke fått noe victory. Fordi vi kommer alltid på slutten av runden, men vi dør. Jeg fikk en dritbra landing! Det er perfekt. Jeg vil ha den gode her. Jeg bare vis dem den banen. Ok, folkens, så tar vi banen. Det kommer noen jeg stikker. Det var noen under meg, men da får jeg forbi. Heftig, ass. Like and subscribe alle sammen. Ja. Og folkens, hvis dere liker den nye seasonen, gjerne like og subscribe. Og hvis dere liker den nye seasonen, bare skriv en ganske kul... Bare skriv noe ganske kult om seasonen her i kommentarfeltet. Ja, jeg vil bare si en fun fact til alle sammen. Visste dere... At Edvard er den dårligste i Fortnite. Seriøst? Det er det ikke. Nei, det var kudd. Der er noen fyren som døpte meg. Nå er det fortsatt. Åh! Oh my gosh! Oh my god! Ja, det var sykt! Åh, herregud! Hva er det? Åh, herregud! Jeg driver og redder, og jeg... Ikke... Nei, nei, ok. Og han fyren der er død, da. Hans fyren er død! Hvor er... Åh, hell no! Hvis han begynner å rute, så er det perfekt. Jeg får ikke bygg! Jeg dør! Det håper vi i hvert fall ikke dør. Jeg dør! Ikke! Sander dør aldri. Jo! Let's go! Og jeg kommer alltid først. Og jeg kommer alltid siden, da vet jeg. Like and subscribe. Jeg sier det igjen. Oh my god, det er en hel skåd her nede. Åh, ikke helt tilbake. Åh nei, det er en... Kan jeg få inflammo? Please, inflammo. Inflammo, visst du? Tok han! Tok han! Nei, han lever nå. Åh, du ser litt ut. Nå er jeg... Dead! Kan jeg få litt sniper ammo? Der. Åh. Og der er han der i! Han drepte jo. Lø. Nei, kjenner du? Dukka. Jeg har klakket skildet mitt, men det går fint. 360! Oh no.
visste... Han hadde ikke visst minus. Jeg traff han, jeg drepte han. The freeze! Jeg kommer! Kom igjen! Jeg er på vei. Det er en til. Dere blokkerte meg opp her. Yes. Kan jeg få litt loot, please? Hjelp meg! DMR... Vent, gå litt vekk! Vi må ha noen rifle der! Revive! Gå litt vekk, Edward! Kan du bare revive? Nei, jeg skulle ha rifle! Hva vil du valgte ut? Loot? Jeg tror kanskje det er 100. Okay. Jeg vet hva folkene tenker på! De kommer til å snike seg opp bakenfra her! Ja, jeg tar lagt den bak, ok? Ok! Jeg også! Jeg visste! Jeg visste! Åh, du kommer fort! Skal jeg på en headshot 181? Wow. Eller 189? Gjerne fyren er kjempelå! Ok. Dritlå, ja. Oh, Jesus! Jesus! Det er bra at det er offer. Men vi har bygget med tre. Oh my god. Bygget med okay. Bort nå. Ok, se da. De kan i seriøst ikke skytte oss. Mester deg, for jeg bare... Stopp en headshot, noe! Vi pusher! Vi pusher! Ja, push. Vi pusher! Push. Jeg skal stå her på sikkerhetskill, ok? Jeg trenger et kill, jeg har ikke noen kills! Ja. Jeg har også null! Åh, noe! Oh my god! Har du noe? One shot! Tok han! Daily! Ja. Det er to igjen! Det er to igjen! Cracked! Han ene cracked! Åh, jeez, hvordan mister jeg ikke liv? Fuck, han ene dead! Ja! Ja! Vi vant! Woohoo! Åh, det blir kronen! Det gjerne blir kronen win nå! Dance on them! Let's go! Let's go! Umbrella! Oh my god, glider ned! Åh, det var heftig da! Heftig! Det var worth it! Helt stille. Like og subscribe, så får dere 69 år med good lucke i Fortnite, ja, og på andre ting. Videoen. Jeg vil bare vise ting. Like og subscribe, og så kanskje... May the force be with you. Ja. Ja, akkurat det. Det skal vi. Ja. Men ja, folkens, hvis dere liker videoen her, så slenger den en like, så snakkes da vi i den neste videoen. Alle sier ha det! Ha det! Ha det, alle sammen! Just one.